Stian Sopp er 18 år og kommer fra Biri, og det er slagverk som er instrumentet hans. For Stian er musikken alt. Jeg tenker at hvis jeg skulle bare nå fjerne musikk, så føler jeg at jeg hadde bare hatt et stort svart høl, ikke sant? Stian studerer ved Gjøvik videregående skole og deltar i talentutviklingsprogrammet i Oslo. Han har også fått stipend fra hjemkommunen. I tillegg til å jobbe som utøvende musiker, brenner Stian særlig for én ting, å undervise vanskeligstilte barn.